Sånn her gjør jeg når jeg strikker med to farver, to tråder. Denne hvite er bunnfarven, og den rust er mønsterfarve 1. Da tar jeg mønsterfarven nærmest meg. Bunnfarven lengst fra meg. Og den putter jeg mellom langfingeren, sånn at jeg skiller de to trådene. Da blir de liggende over hver sin finger, men til sammen på den første. Og så strikker jeg. På denne måten her så holder jeg trådene adskilt hele tiden. Det blir liggende over sånn. Det tar noen runder før den liksom blir vant til å gjøre det på den måten, men når den først er blitt vant til det, så går det av seg selv. Det er litt vanskelig å filme og strikke samtidig, og så har jeg kamera rundt halsen i en snor. Men jeg håper dere ser hva det er jeg gjør.